2002 årgangen var den første årgangen i Nordstrand der vi valgte at alle som på årgangen skal trene samtidig. For det viser seg at de som venner på tvers av nivå. Det tror vi har vært en av de suksessfaktorene som får holde en så stor gruppe så lenge. Det, vi begynte med det. Første år så gjorde vi også det, da trente vi samtidig, men vi sliter med banekapasitet. Mm. Så i vinter så har bare første og andre laget trent samtidig, mens tredje laget har trent på samme dager, men ikke samtidig. Så har vi nå sett, i hvert fall når de har blitt litt eldre, at det er viktig at de har kompetente trenere. Altså, vi har fått inn to A-lagsspillere nå som trener tredje laget, og en A-lagsspiller som spiller trener annet laget. Og da betaler årgangen dette, mens førstelagstreneren betalt av klubben. Ja, vi har jo bare ansatte trenere. Jeg tror vi har vært litt heldige på å ha fått klaff med de trenere som har hatt gruppe 3 og 4. De er dedikert, de er selvgående, de skaper god stemning og godt forhold til gutta. Jeg tror de skjønner hva som er motivasjonen for guttene som er på lag 3 og 4. Jeg tror det er viktig at vi ønsker topp og bredde, og at vi ser at det er en, vi tror at det er en sammenheng der. For vi ønsker at alle skal holde på så lenge som mulig med fotball. Samtidig så ønsker vi at de beste skal få lov å utvikle seg. Men det får vi til. Vi har ikke dårlig tid. De beste skal jo bli best når de er 25-26 år. Og da har vi ikke noe dårlig tid, tenker jeg. Det er, som du sier, at hvis man tar seg tid, men vårt mål var jo at vi skulle ha et tilbud som gjør at det gikk an å bli god, selv om du ikke var på første laget, eller om du ikke var valgt ut i den og den gruppa med en gang. Men det man ser er at det er de som har vært på første og andre lag, trener ganske mye mer enn de som er på tredje og fjerde laget. Så blir det vanskelig å ta steg opp. Så vår største utfordring har faktisk vært de som akkurat ikke kommer med på første laget, eller akkurat ikke kommer med på andre laget. Som da, vi har prøvd å få til litt hospitering, og i år så er vi litt flinkere å gjenetablere den linken mellom de ulike årgangene. Jeg ser at det som er et sportslig overordnet ansvar, jeg har vært opptatt av det. Og inn mot årets sesong så har vi diskutert dette, hvor viktig det er å spille, ha en kamparena og en treningsarena. Så at alle spiller minst en full kamp i uka, ikke bare 20 minutter på førstelaget. Så de som skal spille på, som trener med førstelaget, spiller ikke alltid med førstelaget, men spiller full kamp med annet lag. For ellers så klarer du ikke å bli god nok til å holde en hel kamp. Det er planen vår i år også. I fjor så løste vi det de to foregående årene ved at vi i første laget har hatt to lag. Og så har andre laget også faktisk hatt to lag. Og så har det vært to svære grupper som har dekket to lag hver. Mens i år så skal vi jo prøve den modellen som dere har. Og da er litt av utfordringen at andre laget har også en del spillere i sin gruppe som ønsker å spille fulle kamper. Og så blir det blir spennende å se om vi klarer den balansegangen mellom å gi de som ikke spiller fullt på første laget, kamptid på andre laget, samtidig som de som er på andre laget er happy og får nok kamptid, og kanskje de må få fulle kamper på tre laget, og så videre og så videre. Det er spennende å se hvordan det er. Jeg synes også det blir spennende, så ser vi at kanskje fjerde laget kommer til å bli et lite sånn oppsamlingslag, der hvor det er spillere fra flere nivåer som får en kamp i uka, og som rullerer på å sørge for å spille på det laget også. Så det blir spennende, jeg håper for det til. Vi har tenkt på sånn også på de som hospiterer, at de må bestemme oss. Denne uka skal du spille primært på ett lag, og da skal du spille hele kampen. Ikke bare to halve kamper for å gi dem denne følelsen av å være med hele kampen. Ja, ja, ja. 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 Ja, ja,
Det är en annan viktig ting som vi har fokuserat väldigt på, det är att de ska få lov att hålla på med olika idrotter. Och vi har primärt på andra laget vårt och tredje och fjärde laget haft spelare som är drita god på andra idrotter. För någon som är fantastiskt god i bandy, någon som spelar hockey, väldigt mycket bandyspelare, men vi har någon som går på ski och någon som bara ja, det är lite sån snowboard, en som spelar golf och är uppe i Norges toppen här det. Det är kul. Och det att vi har flera nivåer tror jag gör att det är lättare att behålla flera. Jag tror det är vanskligare för de klubbarna som bara har en klubb där du måste på något enten tillfredsställa de som vill mycket eller de som inte vill mycket så mycket. Men med flera nivåer så är det lättare att behålla flera tror jag. Ja, vi har handbollsspelare hos oss. Ja. Så har vi skiløpere. Ja. Men det er kun en håndballspiller på første laget, de har to spiller på annet og tredje laget, de som dør på Madrid, for det blir for mye. Ja, det blir det. Og særlig når de nå har blitt guttespillere, så blir det en... Ja, lista heves litt i år. Mm. Ja, hos oss er det slik at, at vi har tre fellestreninger i uka på første laget, og så er de beste med på akademi, så det er fire, og så er det noen som hospiterer opp da på 0-1. De andre og tredje og fjerde laget, de har tre treninger i uka, for det, de fleste av de er ikke med på akademi. Så de har, vi har en ekstra trening for de som er på første laget. I Lyn så har vi for tre og fjerde laget trener to ganger i uka. Vært mye en gang litt grann i vinter. Alt etter hvem som har mulighet til å komme og litt sånn. Men da har tre og fjerde laget slått sammen som en treningsgruppe gjennom hele vinteren. Mens andre laget, de trener likt som første laget. De har tre fellesøkter i uka. Og så har første laget i tillegg da gjerne en treningskamp og styrketrening i tillegg. Så vi ligger på fem økter, stort sett fire eller fem. Og så er det jo veldig mange av de som er med på zone med kretsen og kretskamper, liksom, som blir liksom tillegg gjennom vinteren. I sesong så prøver vi å ligge på rundt fire til fem aktiviteter. Ja, vi synes også det holder med det, for de har jo tid på skolen, ikke sant? Ja. Og særlig de beste må vi ta litt ekstra vare på, de er jo i en vekstfase nå. Så vi ser at noen av dem må holde litt igjen, rett og slett. Ja, absolutt. Det, som jeg tror du sier. Vi trener mye i Norge, som andre land så trener vi ikke noe mer. Treningskulturen, eller egen treningskulturen på første laget har vært veldig god i livet. Enormt hos oss. Holder på egen hånd, bort på niffen. Så det tror jeg du får hvis du ikke trener for mye fellesøkter. Men så fellesøkter hver ettermiddag, så er det litt vanskelig å få til. Vi er helt enige i det. Så det at de har fridager som gjør at de møtes, så vi snakker om at Løkka er borte på tiden. Løkka er på niffen den, eller her, ikke sant? På kunnskapsbanen. Så det synes jeg har vært, og det har jeg veldig tro på. For mange... egenstyrt økter hvor de trener på skudd og på en mot en. Og så tar de det når det passer, eller hvis de har lyst til å følge for. Så er det ikke sånn at du må være med hver eneste dag. Liksom. Men det er også interessant at det hos oss er på tvers av nivå. Ja. Så de møtes der på nippen, og så er de borte og helt på seg noen tredjelagsspillere, noen førstelagsspillere, noen fjerdelagsspillere. Så det er også en sånn sosial arena. De møtes litt på ulike alderstrinn hos oss. Det er ikke så mye på ulike nivåer, litt kanskje første andre laget, men ikke så veldig mye. Der er det mer førstelagsspillere på de ulike nivåene som gjerne møtes, så da kan det være stor spredning på alder. Du kan gå! Nei, ikke jeg da.